All right. Bare at du går gjennom mye av det som vi tok i forelesningen først, og så tar jeg det puttinne som jeg glemte av litt her og litt der. Det første jeg snakket om var hvis man skal ha nye reiskript, spesielt til GUI, eventuelt andre ting som man ikke finner bra plass å ha, så kan det være greit å lage et nytt game-object som kan holde det her. GUI script holder, for eksempel. Kall det hva dere vil. Nå kan jeg ikke bruke den til å bare hive alle skriptene som ikke passer å ha satt på noen andre game-objects. En annen ting vi snakket om var, eller som vi ikke snakket om, var hvis dere sitter med noen skript og lurer, eller en prefab-materiale for sommerka. For eksempel hvis dere lurer på hvor det skriptet her brukes, i stedet for å lete seg gjennom hele lista, kan du høyreklikk, find references in scene, boom. Da får du bare de aktuelle objektene i hierarkiet, som har noe med noe som helst med skriptet å gjøre. Det er det samme for rotator, da var det en som gjør til at den der pick-up-greien snurrer på seg. Da fikk vi alle dem. Samme kan gjøre på, ja, det er jo akkurat det samme, prefabs, bakgrunn for eksempel. Plain, ser vi, den har den bakgrunnen. Så det er en grei måte å finne ting som man ikke helt husker hvor man har lagt eller hvor man har brukt. Og også en god måte for å slette ting som man ikke trenger lenger. Samme hvis man har hatt, duplikere den her en par gang, hvis man har hatt mange sånne her, for eksempel den, her ser du, brukes ikke i hele tatt i hierarkiet, i hele tatt i prosjektet. Kikker på nummer 4, brukes aldri. Sånne ting er det ikke noe vits å ha i assets, det gjør bare at ting går tregere, og dere bør kvitte dere med alle assets som dere ikke bruker i prosjektet. Så, det samme gjelds på koder. Det samme gjelds da også for kodene. For eksempel hvis jeg legger inn en int test number alik 34. Så vil man kunne se for ofte opp en warning, eller? Jo. At den er assigned, men den blir aldri brukt. Den vil også være markert med i Visual Studio har vært grønn, sånn understrekk. Jeg tror noen andre teksteditorer bruker gul, hvis ikke tar helt feil. Men i alle fall variabler og ting som dere ikke bruker lenger, eventuelt ikke bruker det hele tatt. Da må jeg prøve å få fjernet fra koden, gjøre den så ryddig som mulig. Både for at det skal gå kjappere og lete inn hvis du skal finne noe, og hvis du skal, når du skal bilde prosjektet, så vil det gå fortere jo mindre ting du har som du ikke trenger. Andre ting hvis du finner ut etter hvert at for eksempel fant ut at countText var en jævlig dum variabelnavn, fordi at hvordan som helst grunn, hvis jeg kalte noe dumt, så ser jeg. Først så kan du dobbeltklikke eller markere det, så vil du som regel i de fleste teksteditorene få highlightet hvordan blir brukt den. Vi gjør det samme med RB. Kanskje blir RB litt for kort og uspesifikt variabel navn. Det kan gjøre å bruke find and replace. Jeg skriver RB. Match whole word. Og så går vi på, ikke der, men der. Replace, kanskje vi kaller den for rigid bod. Jeg vet også her da. Hva som helst. Og så replace all. Så jeg er sikker på at du ikke glemmer av noen sted. Men prøv å være nøye med å bruke match whole word eller match case hvis det er noen flere ting som heter cirka det samme. Her skulle jeg prøve å gjort det på count og ikke gjort ferdig match whole word, så da vil jeg endre count-biten i count text også, for eksempel. Men en bra måte å rename variabler og ting og tang, sånn at du slipper å tenke på at du kanskje har glemt noen sted. Tilbake til prosjektet. Når dere skal lage skript, så prøv å gå inn på project-mappa, helst bare direkte inn i mappa dere skal skripte. Ta create, C# script,
og så skrive inn et navn med en gang. For eksempel vil jeg være en GUI-controller. Da slipper dere at denne heter Public Class. Jeg vet ikke hva blir det. Hvis dere tar det her, så vil dere få den Public Class New Behavior Script. Men hvis du rename den før du trykker på Enter, så vil den her automatisk oppdatere seg. Og da slipper dere å få feilmeldinger på noe på det. Andre ting, når dere skal lage funksjoner, prøv å huske på syntaksen med en gang. Gjerne bruk stor forbokstav på funksjoner, ikke på variabler, så det er litt lettere å skille. Prøv å huske på å få med begge settene med parenteser. Den første står for parametrene du skal ha med, for eksempel vil du ha med en int, at jeg bare kaller den for number, med liten ant så klart, for det er nettopp sa. Og da kan du sende med et parameter når du bruker den, så om jeg skulle ha brukt den her, så vil jeg kalt my function, og så siden du trenger et tall, så kanskje jeg kunne putte 50. Og da vil den her, for eksempel, tatt number ganger 2, number lik number ganger 2. Så, men prøv å huske på riktig syntaks når dere skal bruke, eller lag funksjoner, eventuelt bare bruk de andre. Prøv å forstå hva som er, hva som sendes med. For eksempel skal du ha en vektor 3, så vil du gjerne ha en x, y og z. Skal vi ha en onTriggerEnter, så bør vi ha en collider, eventuelt. Det finnes vel et par andre muligheter. Men bruk, bruk den scripting-API-et til Unity for å finne ut litt mer om ting dere bruker. Hvis dere er usikre på andre ting som er i script og den slags, så kan vi gå på der er playeren. For eksempel lurer dere på hva RigidBody gjør. Trykk på... Bruk boka, så får dere direkte opp alle infoen dere. Jeg får nesten alle infoen dere noen gang kommer til å trenge om akkurat det. En annen ting som dere bør huske på er... Hvis dere husker Rollerball... prosjektet, så er egentlig ikke det veldig optimalt. Hvis du ser her når vi kjører rundt og tar power-upsen eller pick-upsen, så ser du at de blir aldri slettet. De er bare satt til inaktiv. Der vet du. Hør på nytt. Så dere ser her, så har de, den driver fortsatt å kjøre rotate-skriptene sine, den driver å gjøre, eller de ligger og murrer i bakgrunnen, i stedet for å... Så uansett, hvis dere skal få fjern, eller når dere skal ta power-ups, eller hvis dere dreper fiender, eller skyt, skudd, hva som helst, pass på å få fjernet, eller få slettet objektene på noen måte etterpå. En ting er at det blir mye enklere å jobbe jo færre objekter du har i hierarkiet. En annen ting er at det vil ta mye ressurser på sikt hvis du begynner å fylle opp med en haug med objekter som man ikke bruker lenger. Hvis du har noen fiender eller objekter eller hva som helst, som, spesielt de som krever litt ekstra for å kunne bevege seg. Hvis du har noen litt tyngre skript som går litt på... bevegelse, om de skal reagere hvis de ser playeren din, for eksempel, at de skal begynne å jage hans jo nærmere du kommer. Men dette er noe som foregår helt på slutten av banen, så det tar seg tid før spilleren din nærmer seg fra du starter scenen. Så kan det være lurt å prøve å få lastet inn sånne ting etter hvert. Si at du, når du kommer til en checkpoint, så kan du instansiere de neste tre fiendene, for eksempel. Så når du går forbi dem og kommer inn litt videre til neste checkpoint, da mener jeg ikke akkurat en portal du skal springe gjennom, men bare lage
en fiktiv firkant for eksempel, som bare du vet at det der, og så fort de, du får en, du kan ikke lage en, hva skal jeg si, du kan ta det på den, du kan lage en ny empty. For eksempel her, så legger vi på en, box collider. Så må du få typ der da. Og så hvis du setter inn som trigger, så kan vi lage en, så kan vi lage den en del større. Så hvis du, da kan vi si at hvis den ballen her skal crash med den her box collideren, så kan vi gjøre en av koden, så kan vi sette den her til en egen tag. For eksempel checkpoint 1, eller hva som helst. Game object, checkpoint 1. Og hvis du da oppdager at den kolliderer med checkpoint 1, så kan du begynne å instansiere fiender for litt lenger frem i banen som du ikke nødvendigvis har på skjermen din enda i prosjektet. Det vil kun ta og spare deg for mye ressurser på sikt. Men alt avhengig av hvor tunge skriptet har. Av og til så kan jeg ta mer ytelse og faktisk lete opp checkpointene enn jeg tar og bare ha fiender for eksempel i scenen til å begynne med. Så det er hovedsakelig hvis du har litt avanserte og kompliserte utregninger for fysikk og kalkulere distanse og om den skal jage eller om den skal skyte eller hva som helst da. Men siste ting er at hvis noen lurer litt mer på hvordan man i så fall skulle ha laget sånn checkpoint-greier, så bare at ikke jeg kommenterer på Facebook-gruppa eller siffra på noen måte, så kan vi sikkert lage en kjapp tutorial på noe sånt også. Men, og etterhvert så kan jo gå litt i sur med ting, lure litt på hva er det her egentlig, hvor er den i scenen min, hva er det for noe. Marker den tingen du lurer på, høyreklikk i scenen, trenger ikke å zoome noe, men bare høyreklikk så du ikke marker noe annet, trykk på F. Vips, så får du zoomet inn på det objektet du har markert. Da får du west wall. Ta en pickup. Oi, pickup. Nå husk på å bruke høyreklikk når dere går over til scenen, bruker du vanlig venstreklikk, så vil du markere vekk. Og da vil ikke F fungere. Jeg glemte kanskje å si det i sted, hvis du går på den rollable kodebiten. Men for eksempel hvis jeg skulle endre den count-graden, så er det Ctrl-F for å finne i fine text. Og da går vi for eksempel på count, match the whole word, replace, count int, siden den int, bare for å ha noe å replace, og bam. I alle fall den drar alle. Og da står fortsatt en count text der, den ble ikke gjort om til count int text, fordi vi hadde på match whole word. Litt avhengig av hvordan tekst ditt ordet bruker, så er det litt forskjellige varianter av hvordan sånne ekstra parametre du kan sende med, og du burde alltid klare å finne noe som passer til det du prøver å gjøre. Og det tror jeg var det meste. Det er noen spørsmål og så videre, så fortsatt bare å spørre. Send mail, send SMS, skriv på Facebook, skriv i Facebook-gruppa, hva som helst. Så finner vi løsning på problemene når de dukker opp. Alright, hei da!